Åpen vitenskap handler om fri og uhindret tilgang til oppdatert informasjon og kunnskap. I forskning så har åpen tilgang en helt spesiell betydning, og nå skal jeg fortelle dere om viktigheten av åpen vitenskap. Å hindre tilgang betyr å stenge noen ute fra informasjon og kunnskap. Det gjør kunnskapen eksklusiv og kun tilgjengelig for noen få. Hovedargumentet er at forskning betalt av det offentlige skal være allment tilgjengelig. I dag publiseres det meste av forskningslitteratur i tidsskrifter med abonnement. Betalingsbyråen begrenser tilgangen, mens forskningsdata gjemmes og glemmes. Florian og Ida forsker på optikk. Målet er å utvikle bedre og mer nøyaktige mikroskop. Kanskje kan løsningen de finner patenteres, og man vil få en kommersiell nytteverdi på sikt. For the last 2 years, we have been developing a completely new type of microscope. It doesn't take pictures, but whole volumes. And now that the patent application is filed, we're looking forward to releasing our designs open source. During the development of this microscope, we have benefited greatly from especially open source software and also open source designs. And now we are looking forward to returning this favor. But that's not where we stop. With the special microscopes at our lab, we are producing unique data that we share with researchers all over the world who might not have access to such cool machines and special samples. And maybe also you are curious about what other researchers can do with your data. Åpne forskningsdata og forskningsartikler handler om fri og umiddelbar tilgang. Tenk deg å ha tilgang på all verdens forskningsdata. Du kan gjøre korrelasjoner du ikke hadde tenkt på. Hva vil det bety for forskning? I Norge bruker vi om lag 60 milliarder offentlige kroner på forskning hvert år. Globalt er anslaget 1900 milliarder dollar. Og dette er den forskningen som foregår på de offentlige universitetene. I tillegg så kommer privat laboratorium, der det inngår privat kapital, og man ønsker å tjene penger blant annet på patenter. Resultatet av denne forskningen er store mengder data. Verdien av disse store mengder dataene er enorm. Ikke bare for de kommersielle hensyn, men for samfunnet, demokratiet og for fremtiden. Derfor bør all data være åpen og tilgjengelig for alle forskere og forskningsprosjekt over hele verden for å kunne benytte i sin vitenskapelige aktivitet. For å sikre forskningsresultatene så er det viktig at man kun bruker godkjente tjenester. Et eksempel er det elektroniske verktøyet som Andreas bruker. En elektronisk lab notebook er et verktøy for å organisere og dokumentere forskningsdata. Det gjør det lett å dele dataene med sine studenter og kolleger fra feltet, og ikke alle behøver være med i feltet på samme tid. Det er selvfølgelig mange problemer som skal løses og hinder som skal forseres før forskningen er så åpen som vi ønsker. For å lykkes må vi arbeide med de tekniske løsningene og samtidig med vår kultur og praksis. Her forskes det på aldring og demens. Det dreier seg om kvalitativ forskning der man bruker persondata og kunstneriske data. Så det vi prøver å finne ut i Art for Dementia Lab er hvordan vi kan gjøre kvalitative data og kunstbaserte data åpent tilgjengelig til andre forskere, for at de kan se hvordan har vi gått frem, og eventuelt bruke også materialet videre i sin egen forskning. Når vi samarbeider med mennesker som lever med demens, som medforskere eller som medskapere av kunst, så er det jo en rekke etiske dilemmaer som vi står overfor. Så derfor er det veldig viktig at vi planlegger vår forskning veldig godt fra starten av, og det gjør vi for eksempel i 3 steg, at vi gir veldig god informasjon om intensjonen av åpenhet i prosjektet før vi starter hele studien, når vi er sammen i feltet, altså underveis, og etterpå også før vi eventuelt publiserer deler av materialet.
I dag det en bred enighet om at åpen vitenskap bidrar positivt til kunnskapsøkonomien. Ved UiT så har vi jo over tid arbeidet systematisk med at det skal være lett å dele. Og det jo fordi at kunnskap har aller størst verdi når den deles raust. Derfor så signerte vi også som den første institusjonen i Norge den såkalte DORA-erklæringen. Og det fordi at våre forskere ikke skal føle seg presset til å publisere i de lukkede kanalene først og fremst. Men vi ønsker å dele mer enn forskningsresultater. Også vårt undervisningsmateriell ønsker vi å dele raust. Og det skal gi seg uttelling på CV-en ved UiT. Riba, bykk, syn. Ja, nå sitter jeg hos Claire-gruppa og lytter til min russiske reise. Det et digitalt verktøy for å lære seg russisk. Forskningsgruppa arbeider med språkforskning og pedagogiske løsninger. Og 2 viktige stikkord her aktiv læring og åpen tilgang. Alle modulene i min russiske reise tilgjengelige for alle. Åpen tilgang. Så det betyr at de kan brukes fritt av alle under lisensen Creative Commons Attribution 4.0 International. Så det ingen restriksjoner på gjenbruk, hverken av ressurs eller kunnskap, men må selvfølgelig huske å kreditere oss som opphavspersoner. De pedagogiske ressursene som vi i Claire-gruppen har laget, brukes mye utenfor russisk faget ved UiT. Derfor håper og tror vi at også min russiske reise vil bli brukt av andre fagmiljøer fremover. Tilrettelegging for åpen vitenskap foregår på flere plan. Her ved UiT så tilbyr vi infrastruktur og støttetjenester for at nettopp du skal kunne praktisere åpen vitenskap. Ansatte ved Universitetsbiblioteket, avdeling for IT og seksjon for forskning og utdanningskvalitet, vi samarbeider om å tilby teknisk støtte, kurs og veiledning. Vi støtter åpen publisering gjennom publiseringsfondet vårt, og via avtaler med forlag. I det åpne vitenarkivet Munin kan du egenarkivere artikler og avhandlinger. Og i dataarkivet Dataverse.no så kan du publisere datasett. UiT Norges arktiske universitet har som ambisjon å være ledende på åpen vitenskap. Jeg håper at du gjennom disse minuttene har blitt inspirert til å bidra til nettopp det.